Det tegner til å bli et ganske bra kornår i år. Ja, kanskje rekordår. Vi er heldige, for vi har det bra med avling alle steder, på alle åkra. Så vi har lite sånne nullområder, som enten har druknet eller tørket ut. Hva er bakgrunnen for at det har blitt såpass bra? Jeg tror det er flere faktorer. Været er jo hovedårsaken, men også litt tanken bak. På våren så er vi jo alltid redde for tørke, så vi er veldig forsiktige når vi bearbeider jorda. Vi høstpleier jo nesten alt, alt utenom myrjorda. Men alt av sånn siltjord og sandjord som det er innover her, det er jo høstpleid. Og når vi horver det, så er det forsiktig horving og minst mulig kjøring. Og så kjører vi rolig, også fordi det er litt stein. Så jeg tror det er med å gjøre at du får god fuktighet, og så gjødsler vi delt. Og så har vi kjørt på bladgjødsel på ugrassprøytinga, og så har vi soppsprøyt. Og så har vi klart, tror jeg, å være ut til rett tid på de forskjellige skiftene. Så det er summen av mange faktorer, og det er mye som vi ikke vet. Og sortsvalg, ikke minst, for vi har jo valgt å prøve vanille i år, og det viser seg å trives til oss. Jeg forteller litt om gården og gårdsdriften. Det er i utgangspunktet en ganske gammel gård og en ganske ung gård. Ja, det er jo to gårder som er slått sammen, som har slått sammen på 90-tallet. Så det har vært et melkebruk, og det har vi drivet med sau, og det har vært fellesbeite, men nå er det utelukkende korn og bia som vi holder på med. Kona mi og jeg driver ca. 760 mål med korn. Og så har vi honningproduksjon i tillegg. Og så leier vi ut en del grasjord som ikke er egnet til kornproduksjon. For den yngre gården i bildet her, det er jo jord som egentlig ikke er så gammel. Ja, den er ikke så gammel som matjord, nei. Den store delen til den gården ble ryddet på tidlig 60-tall. Og da var det furumoa innover her. Og noen tenkte jo at det ikke gikk an å dyrke mat i det. Fordi at det var, som sagt, en del stein og skrinjord, da. Men over år så blir det økte avlinger, så enn så lenge så ser det bra ut. Men vi har hatt uår også, ja. Skikkelig uår også, men da har det vært primært været som har gjort det, da. Hva er bakgrunnen for at dere valgte å bli gårdbrukere? Til meg så har vi jo drømmen. Jeg har jo gått i helene på faren min, og mora mi og frua har jo vært i drifta. Så jeg har jo vokst opp i det. Så jeg klarer ikke å... Jeg har jo prøvd å rive opp røtterne og flytte og bo i storbyen, men det fungerte så dårlig. Så jeg må tilbake, og kona mi er jo byjente, så hun har jo kommet hit og lært seg ting fra scratch, da. Hun har lest seg opp og kjørt og måtte ha lært seg alt sammen fra botten av. Så vi begge to er jo like aktive i drifta. Hun er jo på fulltid, mens jeg er jo jobber utom i tillegg. Men vi har et sånt prinsipp om at begge skal kunne alt, da. For å være mindre sårbar. Så, nei, det er... Jeg tror grunnen for å drive gård i dag, det handler om å få holde på med noe vesentlig. Noe litt sånn dyptgripende som gir mening. Så må man kanskje ikke se så mye på tallene hele tiden. Men det ser ut som tallene blir gode i år, da. I år, håper jeg. Så er det jo klart at driftskostnadene har jo økt. Det er jo en gård som ligger oppåt 180 meter over havet. Vi grenser jo til fjellet, ved siste dørskajorda før fjellet. Og vi har andre avlinger enn de har nede med sjøen, kan du se. Det er 1 eller 2 grader lavere oppe her bestandig. Så ting må senere. Så vi må rekne litt annerledes. Og når driftskostnadene øker, så merker vi det. Absolutt. En måte å holde ned driftskostnadene kan jo være å leie en del tjenester, og dere leier blant annet tresking. Hva er bakgrunnen for det? Bakgrunnen er at når vi tok over, så var ikke trøsk på gården. Og vi har jo veldig lyst på eget trøsk. Og det er jo mange selgere som vet. Men vi synes det er veldig praktisk, det er veldig bekvemt. Det er også ålreit og sosialt. For det er en spesiell stemning, det er jo... Det er i spesiell tid, da. Og det er godt å være i lag med flere kollegaer i denne perioden her. Og så er det at de har en ekstrem kapasitet når de kommer. Så det går fort. Og når kornet er tå åkeren, så er vi ferdig. Og da kan vi på en måte senke skuldrene en del. Så kapasitet er vel hovedgrunn. Og så at vi ikke har eget korntørsk som er drifts... Ja, som ikke går an å bruke ordentlig lenger, da. Det blir for smått i forhold til arealet.
det er en gunstig løsning sånn som klimaet har utviklet seg, for du har så små værvinduer, så når det er optimalt så er det pang på. Og det er det virkelig med den karren her da. Og nå er jo, nå tresker du med ganske optimale forhold, så ja. Men logistikken videre fra jordet, hvordan den blir levert rett på mølla, eller? Ja, vi gjør det. Og derfor er det om å gjøre for oss å få det til når det er tørrest mulig da. Så vi ikke driver å kjøre vann til mølla, for det er en dårlig økonomi. Så de har jo mye hengere, og vi har et par hengere, og så har de en sjåfør i tillegg og noen gang flere, så vi får det unna så lenge det er kapasitet og timer å få på mølla da. For det er jo en stor logistikk som skal stemme her, så det er et stort samarbeid. Så stressende er det jo. Dere er jo med å kjøre korn til mølla selv, og det gjør dere blant annet med en Klas-traktor. Hva er bakgrunnen for at dere kjører den? Det var at når vi tok over, så var det en McCormick og en Case på gården. Casen var ganske gammel, og vi fant ut at hvis vi skal ha herre som arbeidsplass, så må vi ha en åkertraktor. Vi var helt fargeblind. Så vi var ikke ute etter noe, vi prøvde alt. Men den gangen Landmann, som vi handlet med, vi ble tatt veldig på alvor av selgeren. For det er ikke alle som skjønner det at damer også kan kjøpe en traktor. Det har kanskje forandret seg, men den gangen så ble jeg tilbudt plentraktor av en konkurrent når jeg skulle kjøpe traktor. Så det ble ikke noe handel. Men Landmann fungerte godt. Vi fikk en god pris i innbytte på gammeltraktoren, og så var vi fornøyd med den, for det er en ganske enkel traktor. For i kornproduksjonen vår så er det ikke behov for så mye mikmak. Så vi gikk opp litt i størrelse av det som har vært på gården før, og er egentlig veldig fornøyd med den traktoren. Det er for han er veldig radig, som vi sier, med leseapparatet og til de formålene som vi bruker den til. Vi kunne kanskje hatt litt mer hestekrefter når vi skal kjøre kornhengere. For det er jo en 430 vi har, Arion. Så det er jo ikke noen monstertraktor akkurat. Men det fungerer. Nå er vi jo fortsatt i august, og mye av kønnene kommer mest rolig inn nå før regnet setter inn. Ja. Hvordan ligger det an sånn totalt sett? Kanskje blir vi, altså jeg tror ikke vi blir ferdig i dag og i morgen. Jeg tror det blir stående igjen en oppunder par under mål, som vi setter igjen, for det er ikke helt modent. Og da må vi vente i uke, tror jeg, for vi får tatt det. Men vi har jo aldri vært kommet så langt, så tidlig noen gang. I fjor så trøsket vi første uka i oktober. Og det var et mareritt. Så vi har prøvd alt, egentlig, av varianter, men så tidlig som i år, så tror jeg aldri har vært. Det vil jeg tro også legge litt, dere legger da sikkert vekt på vekst i forhold til hvilke sorter dere velger. Ja, vi velger, vi har kjørt mye toradsbygg bestandig, for den tåler å stå. Og det er en fordel når du har leietrøsking også, for du kan ikke garantere eksakt når den får til å komme. Så vi prøver å ikke ha for mye seksradsbygg, for den klapper ofte sammen. Så sortsvalget henger nøye sammen med det at vi bruker entreprenør til leiekjøring. Og rekkefølgen på når vi kommer ut på om våren og henger det jo sammen med. For vi bruker en, jeg tror rekorden er 9 dager intensiv vårånd. Da har vi fått sådd alt og tromlet alt. Så det blir ikke sånn kjempestrekke da, nødvendigvis. Men hvis vi er ferdige før 17. mai, så går det an å begynne å trøske sånn nå. Når det er en kjempefin sommer, for det har jo vært det. Må jo se, det har vært veldig gode temperaturer. Og når kønnoppgjøret kommer, hva er det dere gjennomfører? Hva er det dere er fornøyd med gjennomsnitt? Det er vanskelig å si. Altså, fornøyd er vi jo aldri. Nei, hvis vi, altså, vi kalkulerer med 500 kilo når vi legger inn i skifteplan. Men vi har aldri vært der. Vi klarer ikke å komme dit. Det er for høyt over havet, rett og slett, tror jeg. Og så er det, vi burde, det her jorda mangler er jo husdyrgjødsel. Og vekstskifte. Det ville gjort veldig, veldig godt. Så det må det bli. Det blir neste trinn i agronomien. Å prøve å få til et vekstskifte, en avtale med naboer eller noe sånt. Da tror jeg vi får opp avlingene mye mer. Ja, hvis vi ser noen år frem i tid, hvordan er drifta da? Jeg vet ikke hvem som driver da. Det kommer an på hvordan politikere vi får. Vi er jo av dem som teller på knappene vi også. Selv om vi har en ganske stor gård, så er det ikke noe selvfølgelig at vi driver her i gården der i mange år til.
For vi må sitte igjen med noe for innsatsen. Så vi det en løpende vurdering. Men jeg tror jo at dette gården kunne gått og hatt husdyr. Neste driver håper jeg gjør det på en bærekraftig og klok måte. For jorda trenger begge deler. Hun trenger både korn og hun trenger gras og andre vekster. For sånn som erter og sånne ting, det blir for kort vekst rett og slett her. Så det er jo kjempebra egnet til kornproduksjon, men den vekslingen har vært gunstig da. Du får bare ønske lykke til videre da. Tusen takk. Nå må jeg kjøre kornlass.